Ok, ny dag i Ringebu LC. Jeg driver også å trekke linje. Nå skal vi teste selvfly. Først håndkasting, så skal pulsår og flugen opp. Så skal han avsvekker, nei, avsvekker Max Becker. Han skal taugen opp med supersporten. Å nei! Slå på trekkklokken. Ja, søt! Jeg spørs til Kent som ryk først. Det er det. Det er eget hat, vel? På servoen er sånn, i bakstoret. Men Ringebu, det er skitos til servo. Ja. Det er så mange andre servoer. Vi har stått bak det, Kent. Ja, så han sitter blir... Jeg skulle gi gass nå, det blir sånn. Gi gass! Ok. Har du også med Foxy? Ja, jeg har det med. Så teip av. Så har teip av. Fy faen, den tåler mye. Tåler mye, egentlig. Men du. Ja, da har vi hatt pause da, med selvflyet. Ufrivillig pause. Med en gang, det. Li med vinge. Max Becker skal teste slepeflyet. Må ikke krasje det. Kokken med sin kjære F3A. Kjøre til det. Han kommer til å få seifle midt i huset. Nå ser du på kursen! Du ser du dra opp og hjelpe deg? Nå fungerer det ikke, da skal du ikke. Nei, jeg blir prosent av meg. Det blir rart det, sånn. Ja, men det blir mye bedre for deg nå, da. Ja, gjør det. Da får du veldig siden på den, du har likt det. Det er pulsåret, mannen. Da sier de der også. Må ikke ha hendene stramme opp. Må ikke ha hendene i lomma nå. Og så strammer du. Ja. Vent litt på. Sture. Vent litt da. Jeg må pisse på meg. Nå ser du hvor blikk opp. Få se om du ut og lande det. Ok, klar. Bil! Nye medlemmer! Jeg skal stå bak her nå. Ja! Vi på!
Halvor! Da blir det fint å slippe, da. Ja, jeg liker det. Ja. Ja, det kommer til å bli blod, da. Det har åpnet stykket, men jeg er ikke til mottaket til meg. Nei, men det skal ikke til å bli blod. Ja. Hva vil jeg pisse på? Det er full svin! Full svin! Nei, nei! Du skal synge den! Det er glove på 90! Full svin! Nå røkker for jævlig, vet du. Fekker du mer i da, du? Det er jo ikke.
så vinker du til dagen. Ja, men nå er det ikke høyde, Kenner. Ja. Det tenker vi da, nei. Det er bra at det er teknikk å lære på lykket her, da. Men jeg tenker på et masse ting, det er vann å flyge ut. Ser du det lett å flikke? Det var selv hvor flikk sikkert det var, du. Det var nesten så rød landet at det skal ta av, da. Ja. Ah! Åh, perfekt! Holder du med? Uff! Nei, vi er det minst gode i... Ja, jeg var det... Hva var det dårlig innkast, altså? Ja, nei, en gang, vet du! Ja! Fly! Fly, kom igjen! Ja, kom igjen! Yeah! Der! Fixar det på med pulsen!